Her er vi fra Bispevika igjen, og her har vi en sinnssyk bonusrunde på utgravningen vår. Vi trodde egentlig vi hadde funnet det som var å finne av bolverk og strukturer her, og både jeg og Khalil har annonsert på vei vår kant at nå var det bare leire igjen å grave. Men så dukket det altså opp i det siste området her et nytt bryggefundament. Og dette her er helt annerledes enn noe vi har sett før. Det er en ganske liten kasse av tømmer i grunnflate. Og den ligger veldig dypt nede. Jeg er rimelig sikker på at vi i hvert fall er nede på 1200-tallet. Jeg regner med at dette er det eldste vi har funnet så langt stratigrafisk. Det ligger dypt nede under raslaget vårt fra slutten av 1300-tallet. Og det har altså en masse detaljer som vi aldri har sett før. Man ser jo umiddelbart disse enorme steinene som hele er full av. Vi finner ofte steinsamlinger ute, men når vi finner steinsamlinger så er det stort sett ballast som er kastet fra båten. Men dette er ikke ballast, og det ligger bare inne i bolverket. Og det er lett å se hvordan de har rast ut etter hvert som bolverket har gått fra hverandre. Og det er mer rare ting her. Her borte kan vi se en serie med stokker som går ned under steinene. Som tydeligvis har fungert som en slags rist som steinene har ligget oppå. Så det er da tydelig at det har vært veldig om å gjøre at dette bolverket her sånn skulle forankres veldig bra. Og det beste forslaget vi har sånn er at dette da kanskje representerer en fortøyningskiste. Altså en isolert struktur ute i vannet til å fortøye svære skip i. Så sikkert da ute på ganske dypt vann, tipper jeg. Det blir utrolig spennende å få dateringer her. Og at de har dumpa steiner inn i den for at den skal ha masse vekt og ikke kunne flytte seg. Men hvorfor i all verden de har brukt steiner på den størrelsen her sånn? Det er selvfølgelig fullkomment meningsløst. Og om det er en slags overtroisk formening om at store steiner er bedre til å forankre de, eller om dette er steiner som for eksempel er gjenbrukt da, fra et eller annet fundament fra en eller annen bygning, det vet vi ikke. Men så ok, en ting er strukturen er sånn. Ok, en ting er alderen, dette er eldre enn noe annet vi har er sånn. En annen ting er strukturen og den helt merkelige bygningsmetoden her og forankringen. Men en tredje ting, det er at dette er sånn har stått eksponert ute i friskt og fint havvann. Det er masse blåskjell mellom steinene som har vokst på dem. Her sånn for eksempel, så er det altså doble blåskjell. Utrolig store og saftige blåskjell må dette ha vært. Som fremdeles da sitter fast på steinene som viser at havvannet har drevet fritt inn og frem, til og frem her. Og det vi ser på stokkene her sånn, det er altså et fullkomment mareritt av pelemark og pelekreps. Den krafsingen på overflaten er sånn, dette er den er pelekreps, som er en liten isopode som lager ganger og legger egg i, og spiser tømmeret fra utsiden. Du ser den stokken er sånn. Den er spist ned, her er greinene som de ikke liker, står ut igjen da, som pigger, mens overflaten blir spist ned. Pelekrepsen spiser stokken til ingenting fra utsiden, og samtidig så blir den angrept av pelemarken på innsiden her sånn, som graver seg inn, det er skjell. Hvor selve skjellet er gjort om til en slags borredskap. Så den graver lange ganger inn, som den fôrer med kalk. Og til slutt så er det ikke noe integritet igjen i tømmeret i det hele tatt. Og se på dette her sånn, er jo bare den stokken her er jo bare en sveitserost av kalkfôrte ganger. Fullstendig uten integritet, og når tømmeret her er spist helt i filler, så raste bolverket ut. Dette her er sånn at du stokker fra høyre opp i veggen her, som bare har knekt tvers av. Den ser ganske grei ut på utsiden,
Men på innsiden bare markganger her. Spist fullstendig opp. Og dette nede jo shipworm på engelsk. Og det jo da, det var jo selvfølgelig det ultimate marerittet. Var uten være midt ut på havet. Og ha båten infisert av de greiene her. Og jeg har lest et sted at hvis du hadde pelemark I båten, så kunne du legge øret inntil tømmeret og høre at det krafset når de spiste seg vei gjennom skipskroget. Men dette stedet sånn, altså. Dette her er virkelig... Jeg kan ikke forestille meg noe bedre eksempel hvor destruktive de dyra her er. Det helt sykt å se hvordan de har spist opp. Og vi har biter av tømmer her. Hvor dette her det som igjen, og dette her kvistene. Alt det andre borte. Løse ganger av pelemark ligger igjen på havbunnen her. Men så nå skal vi ta og få tatt prøver av alt tømmer her. Og få datering på dette her sånn. Så fort som overhovedet mulig. Vi må bare være litt kjappe nå for å få det vekk, for at vi har dårlig tid på dette her sånn, for å ikke forsinke hele byggeprosjektet. Det var en annen ting da, som var helt sykt her. Og det at det skjevt. Vi har en stokk der borte, som ligger parallelt med den andre her. Og så går den ned her og kommer fram. Her nede, under den stokken der. De ligger liksom I saks. Vi har ikke noen forklaring. Vi har ingen forklaring. Vi får bare avdekke. Nå skal vi skal poste mer bilder av dette sånn, når vi får tatt vekk steinene og får tatt en skikkelig dokumentasjon av bare treverket. Og det skal vi gjøre nå I dag og I morgen, så dette bør helst se litt fort.